Akkurat nå er vi utenfor Næringslivets hus, hvor vi har hatt 70 studenter på Nasjonal Gründercamp for høyere utdanning. Det har vært et arrangement i samarbeid med NHO og Innovasjon Norge. Studentene kom fra 9 fylker, 10 forskjellige institusjoner. Det er høyskoler og universiteter rundt omkring i Norge som er blitt invitert til å delta. Det skjedde noe midt under Gründercampen, så ble vi overrasket av et besøk fra nyutnevnte Trond Giske og Jonny Bernander. Vi får ikke tid til å hilse på all. Vi skulle bare komme inn for å si hei. Og si at denne type prosjekt vil vi gjerne ha mer av. Dere må få med dere I Love UiPen som nye i jobben. Så tusen takk for at dere kom inn da. Takk. Dette nesten som å være på festival, sånn. Ja. Gründercampen har vart i 2 dager. Studentene har fått mye faglig input om hva NHO som oppdragsgiver er. NHO har vi helt klart funnet ut hva faktisk driver med. Og nå vet vi jo faktisk hva NHO er for noe. Jeg vil si at jeg har lært mye om NHO og hva de driver med, at det faktisk er relevant for min lille bedrift også. Og så har de løst et oppdrag for NHO. Du er ung gründer, du har et visst problem, og så går du inn på NHO.no, og så må du kanskje lete både opp og ned og i menyer sånn før du helt tatt. Finn det som på en måte du føler bringer deg inn. Og leverte en forretningsplan og hatt 2 minutter til Convince tidligere i dag. Vi kommer fra Høgskolen i Akershus, avdeling produktdesign. Prima Ballerina er en råtass til å danse. Hun blitt en ivrig NHO-entusiast og veileder gjerne andre potensielle gründere. Studentene er veldig fornøyde med arrangementet. De ønsker å anbefale dette videre til andre studenter. Føler vi har fått veldig mye ut av det. Nye måter å samarbeide på. Viktigheten av å være løsningsorientert og også det å kunne finne samspillet mellom flere ideer og komme ned til ett produkt som det beste for gruppens del. Da. Jurymedlemmene var blant annet fra Ferd, Innovasjon Norge, NHO, Unio og Ungt Entreprenørskap. Og de har sagt at de fant mange gullkorn blant studentenes bidrag. Så synes jeg det lå ting i det konseptet som var mulig å gå videre med. Du hadde også den inne på topp 10. Jeg hadde den på langt topp 3, ja, uten å egentlig, jeg har renket de allerede, ja, men jeg har ikke noe, jeg skal ikke være på stand på det, men jeg har det blant i topp 3. Så det en glede og ære for meg å kunne utrope som vinner av Nasjonale Gründercampen 2009, lag E fra Høgskolen i Akershus, en god gründer. Kjempemasse, og det veldig kreativt, og bare være glad og positiv, så det veldig morsomt. Og måtte vri hjernen veldig, altså å tenke fort, og det har vært kort tid på oppdraget. Så vi lærte bare at vi må menge oss, bare ikke være redd for å kontakte andre. Som her nå det jo da en rekke veiledere som NHO har stilt opp med, som dem som legger til rette for at de skal lære. Det tror jeg alfa og omega. Og nå må du snart ikke stille første spørsmål, for vi 2 halvgamle gutter som høres ut som vi vet hva vi snakker om, men vi førstereis gutter begge 2, men vi har tenkt å lære fort. Ja.